Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger går det med det samme. Det er like trist vær som det har vært hele sommeren. Det er noen solgløtt, men dere ser bakken er blaute. Så skal det komme et lite solgløtt nå, og så skal det komme mer regn, og så skal elendigheten bare vare. Kanskje det er på tide å flytte fra Stavanger? Det har jo jeg gjort. Jeg ble så lei av været. Jeg tåler ikke dårlig vær. Så jeg vil anbefale alle som liker godt vær, og rett og slett bare flytte vekk ifra Stavanger. De som ikke har muligheten til det, får prøve å ha det så bra de kan. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppmerksomhet. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng i deg gulrot.